2017 er så vidt i gang, men allerede nå ser vi flere ting som vil prege dette året. Det første handler om politikk. Vi fikk et par store politiske overraskelser i fjor, og størst av dem var Brexit og at Trump ble valgt til USAs neste president. Utviklingen i finansmarkedene i år vil påvirkes av hva som blir videre utviklingen både for Storbritannia og USA. En eventuell proteksjonistisk adferd vil være negativ for alle og redusere den globale handelen. I tillegg er det i 2017 viktige valg i Tyskland og Frankrike. Politiske skift der som følger populistiske bølger vil også kunne påvirke finansmarkedene. Vekstmarkedet fikk et gjennombrudd i fjor og slo for første gang på 5 år de utviklet markedene. Investorene har igjen fått øynene opp for disse markedene som følger mer stabil og positiv utvikling. Men også som følger begrenset oppsidepotensial i utviklet markeder. Som følger de siste 5 års utvikling så prisingen i vekstmarkedene nå svært attraktiv. Dette øger sannsynligheten for den positive utviklingen i vekstmarkedene vil fortsette også dette året. En tredje ting som vil påvirke markedene er den fremtidige rentesettingen til den amerikanske sentralbanken. Om det kommer flere rentehevinger enn ventet vil dette kunne styrke dollaren og svekke veksten i USA. Sånne rentehevinger kan for eksempel komme som følge av sterk finanspolitisk stimulans. Utviklingen i amerikanske rente påvirker også nivået på øvrige globale rente, og dette kan også påvirke nivået på lånerentene her hjemme. Gjennom 2016 så vi et plutselig skift i markedene de kom hyppigere. Som følge av større politisk usikkerhet er det sannsynlig at dette vil fortsette også dette året. Vi så i løpet av fjoråret at det også er utfordrende å spå markedets reaksjon på ulike utfall. Hvem ville for eksempel trodd at markedet vil utvikle seg positivt etter Brexit, Trump som president og Italias nei til reform? Derfor er noe av det viktigste du kan gjøre i 2017 å sørge for at sparingen din er godt forberedt på ulike utfall. Med andre ord å sette opp en godt balansert portefølje av både aksje- og rentefond. Ta kontakt med oss hvis du vil ha hjelp til å finne den porteføljen som passer deg best. Godt år, og takk for at du så på.